Programmet presenteres av nye Opel Astra Hybrid fra Åkra Bilimport, Opsbygg, en del av Coop Sør-Vest, din lokale elektriker Helge Vold, og kjøkkenkjærlighet som holder fra HTH Haugesund. Hjertelig velkommen til UKs første Haugalandet i dag, med et flunkende nytt panel som seg hør og bør. Vi begynner med damene, med, tror jeg. Mai Vibeke Haaland Simonsen, du har alt for langt navn. Jeg vet det, jeg fortet den her, tror jeg. For jeg slipper å si Mai Vibeke, forstår jeg? Ja, det er best å si Maja, det er lettest. Alle sier Maja til deg? Ja. Skal vi komme tilbake til hvorfor jeg inviterte deg her i dag, eller denne treningsdrakten? Ja. Den røper vel litt? Den er ny. Ja. Ja. Vi skal uansett komme tilbake til den praten. Velkommen til oss. Tusen takk. Jane Dunkley, du har vært mange ganger i TV Haugland studio før. I dag skal vi snakke om noe spesielt gøy. Igjen så spør jeg, skal vi røpe det? Skal vi vente? Vi kan vente. Vi venter. Ja. Vi holder det litt spennende. Ja. Mimir Kristiansson, velkommen til deg. Takk. Altid kjekt når vi får gjester fra andre siden av fjorden. Var det smult farvann i dag? Eller? Det var litt sjø i dag, men jeg blir ikke sjøsyk, så det går fint. Du, når vi diskuterer altså emner, finnes det temaer som du ikke har en mening om? Nei, jeg har nok en mening om det aller meste, ja. Det tror jeg. Det er et meget godt utgangspunkt da, for dette her. Ja. Er det? I dag så skal vi snakke om bilberging, sport, tidenes 50-års overraskelse, en gris på ville veier og strømsparing, så er det bare til å henge med. Og når det gjelder strømsparing, da, jeg må spørre deg først, Jane, oppe på InDesign på Reglamyr. Har dere gjort noen tiltak for å spare? Ja, altså før så lot vi gjerne alle lysene stå på, fordi at det er LED-lys, de trekker veldig lite strøm, og så var det egentlig gunstigere å la de stå på, fordi at peren i seg selv er så dyre, så da hadde vi rett og slett ikke bryter til å skru de av. Men nå har vi fått alt, så vi kan skru alt av, og jeg ser de ansatte, de er så flinke, de skruer av varmepumper, airconditioning, før de går. Så nå er det nesten ingenting hos oss på når vi forlater arbeidsplassen. Ja, du ser det igjen på strømregningen? Ja, absolutt. Ja. Men nå er det jo ikke blitt kaldt enda, og så er det grusomt kaldt, for det er så åpent og høyt under taket. Så jeg tror nok de ansatte de er vant med å kle seg i ull fra før på vinteren, men i år så må det gjerne være to lag med ull. Ja, ja. I Haugens Avis i dag så var det et leserinnlegg fra han som er nestleder på Cupcake-huset, ja, vel både i Kopparvik og i Haugesund. Og for Haugesunds del da, så foreslår han noe spesielt for å spare strøm. Ja, nå skal du av ovnen her og spare litt strøm. Vi er på Cupcake-huset i Haraldsgata. Dag Stian Risanger, i et innlegg i Haugesunds Avis i dag, så kommer du med et ganske kontroversielt forslag. Fortell. Jo, nei, jeg tenkte at når vinteren kommer, så skrur vi av alle ovnene, så blir det like kaldt hos alle i solidaritet oppi denne situasjonen vi har. Du vil altså at alle sentrumsbutikkerne skal skru av ovnene nå når det begynner å bli kaldt. Ja, for at alle skal ha lik konkurranse, da, tenker du? Ja, når folk kommer inn, uansett hvor de kommer, så er det kaldt, og kundene går i boblejakker, og i frisørstolene så har vi på oss kjeladressen, og ja. Ja, har du rukket å få noen reaksjoner fra nabobutikkerne her? Jeg har fått noen reaksjoner. Det var cirka sånn som jeg hadde forventet, men som sagt i innlegget så er det kontroversielt. Ja, hva sier folk? Nei, at det er i skifterommene da, så kan det bli litt kaldt å skifte klær, og at kanskje ikke folk vil være så fan, og når de skal sitte og klippe av seg, så blir det kanskje litt for kaldt. Og dette er jeg selvfølgelig klar over. Men selv om reaksjonene er litt blandet her hos de andre nabobutikkerne, da, er det sånn at det er et must for dere å gjøre dette på grunn av økonomien? Ja, noe må vi jo gjøre, for jeg tenker jo nå har vi ingen oppvarming i lokalene våre. Og i fjor slår vi på 6-7000 på denne tiden her i strømregning, og i år så var det 31000, så da kan vi jo tenke oss 50000 pluss når vinteren her er på det verste. Men du snakker jo om varmeovnene i lokalene, da. Det er vel bakerovnene som er den store utgiftsposten? Ja, det går jo allerede, så de vil jo gå sånn som de går hele veien gjennom hele vinteren. Hva alvorlige vil du beskrive situasjonen som? Jeg vil jo si det er veldig alvorligt. Du ser bare på de som driver med større produksjon som Haugli Bakeri og andre. De har det jo
enda verre. Og man har ikke så mye slingringsmulighet heller til å kunne skru av og redusere det. Det vi produserer må produseres. Men altså ut fra de få reaksjonene du har fått, så forstår du at det kan bli vanskelig å få en skikkelig solidaritetsaksjon her i Haugesund? Ja, nei, det er for å skape debatt. Ja, stenge varmen altså på alle sentrumsbutikkene. Er det realistisk? Nei, det tror jeg ikke det. Jeg tror hvis du hadde drevet butikk i sentrum, hadde du prøvd å fylle oppfordringen? Eller hva? Jeg hadde nok ikke det. Jeg hadde nok skrudd ned temperaturen litt. Men en skal jo ha det litt behagelig når en er på jobb. En skal ikke gå rundt og fryse. Og eventuelt så blir det jo sykdom ut av det også. Så hun blir dyrt for bedriften. Så jeg hadde nok ikke gjort det, nei. Men det at en næringsdrivende går ut på denne måten, det viser jo alvor i situasjonen om dagen. Ja, det er jo fullstendig krise for alle som driver bedrift i Norge, egentlig. Og de strømregningene vi hører om, det er jo strømregninger, og du har mer på en måned nå, og dette er fortsatt september, som er høyere enn det du hadde hele året i fjor. Altså, det er jo virkeligheten for mange av de som bruker mye strøm. Så jeg er usikker på en sånn oppfordring. Altså, de fleste har kuttet det de kan kutte, det hørte vi om her også. Sånn at folk har jo en god grunn til å kutte, nemlig at det koster svinner mye penger, men det hadde vært bedre om alle de som jobber der jeg jobber på Stortinget kunne klart å sette seg ned en dag og finne på en løsning som gjorde at man ikke var nødt til å gå og fryse gjennom hele vinteren bare fordi man drev butikk. Det hadde vært å foretrekke. Vi må jo få en eller annen reaksjon. Jeg gikk rundt der med fiskeren i dag, og så tenkte jeg å stikke innom på en butikk. Skal vi prøve oss inne på tekstilhuset Jakobsen her og høre om de kunne tenkt seg å skru av ovnene når det begynner å bli kaldere i været. Harriet, hun er sjefen på huset her. Hallo, Harriet. Hei! Har du lest nettsidene til Haugens Avis i dag? Ja, det har jeg. Du vet jo, jeg har jo varslet deg hva dette går i. Hva synes du om forslaget om å skru av alle ovnene i vinter? Nei, vi kan skru ned til et punkt, men det blir voldsomt vanskelig å skru det helt av. Det blir, altså, vi kan kle oss godt med å se på jobb, men vi må jo kunne la folk gå i prøverommene og skifte uten at de fryser seg i hel. Ja. Forresten, når han på Cupcake-huset foreslår at de ansatte kan kle seg i superundertøy og sånn, har dere det her, eller? Nei, men vi har ullundertøy, og vi har kjempetjukke gode genser, så det kommer jo til å bli bra i vinter for alle når de skal skru ned temperaturen hjemme. Ja, men du skrur ikke ned, altså? Jeg skrur ned til et punkt, men jeg kan ikke skru helt av. Ja, ullklær har de hos Jakobsen, tekstilhuset, men de kommer ikke til å kjøre temperaturen til null. Ja, for det er noe med å trives i, når du kommer på jobb, og hvis du går sånn og binder deg og fryser hele dagen, så er det ikke kjekt. Nei, vi skal ikke fryse, og det, jeg synes jo Stortinget må jo komme på banen her, fordi at vi kan jo ikke regne med at folk ikke skal benytte seg av strøm i et så kaldt land som vi bor i, så det må jo skje noe. Og gjerne de som bare må skru av varmen, det er egentlig ikke så sunt på, men jeg tenker på de som skal bake og ha ting frøsende og ting. Konsekvensen er jo at vi vil jo ikke ha et utvalg av ting, så det er mye mer sunt på de som egentlig har strømkrevende ting de lever av. Altså du kan jo ikke lage cupcakes uten strøm, så jeg forstår det godt det på cupcakehuset at det er, det er jo mange som er så avhengige av strøm, ikke bare til varme, men til produksjon. Det er voldsomt lett å forstå de. I Rush Trampolinepark, så du er daglig leder hos i dag. Gjør dere noe der? Ja, vi har gjort masse tiltak, og vi kommer nok til å gjøre mer fremover også. Fordi at vi har masse lys som trekker mye strøm. Går det ikke an å skape strøm av at de hopper og bruker masse strøm? Ja. Jo, vi har skrudd ned temperaturen litt, for hos oss er det bevegelse uansett. Ja. Både blant ansatte og nesten alle gjester. Ja. Men bare det med lys og sånt, vi skrur ikke på før vi åpner, og vi vurderer faktisk å kutte i åpningstida for å kunne spare strøm, der, for det er såpass dyrt. Og ja. Da koronaen begynte, så allerede i begynnelsen da sier vi at ja, koronaen, det går vel 2-3 måneder, så er den ferdig. Denne situasjonen som er oppe i nå, rundt strøm og strømpriser og sånt, kan det dra ut i året hvis denne voldsomme problematikken, blant annet for næringslivet, eller ligger det en løsning rett foran oss her, tror du? Altså, jeg mener jo at det ligger noen løsninger vi kan vedta, men foreløpig er det jo ikke flertall for de løsningene der setter makspris på strøm eller sånne ting. Så
Da drar det ut og drar det ut. Og det er jo det man sier nå, at du skal være forberedt på at det blir høye strømpriser. Og kanskje til og med den politikken vi har hatt, er at strømprisen i Norge skal ligne mer på strømprisen i Europa permanent. For det er jo målet da, med felles europeisk kraftmarked, også ganske lik pris da. Men uansett om man kaller seg for araber i Haugesund, så er jo ikke Haugesund Saudi-Arabia, så du trenger jo strøm om vinteren. Og det er jo å forstå at hvert land er ulikt da. Og jeg kan ikke tenke annet enn hvis man skal skru temperaturen i butikken ned til null om vinteren her, så er jo det farligt for folk. Altså, å tenke på folk som sitter hjemme og er minstepensionister eller uføretrygd og ikke har råd til å varme opp. Altså, det er jo helseskadelig dette. Er dette den verste krisen for næringslivet du kan huske på i god stund? Ja, jeg tror det er verre enn den koronakrisen var. Da kom det jo også veldig mye støtteordninger, kanskje litt for mye støtteordninger i en periode også, mens nå er det veldig begrenset hva folk får, og det ender jo med at en haug med folk mister jobben i det som egentlig er lønnsomme bedrifter, fordi at staten og kommunene tar profitt da. Det er jo egentlig det som skjer. Det er jo der pengene er, de som man betaler i strømpris. Mm. Ja. En helt annen ting. Drømte du om å bli brandmann da du var liten? Det er mange gutter som gjør det. Nei, jeg drømte om å bli sjørøver. Ok, takk til deg. Nå skal vi til Kopervik og åpen brandstasjon som ble avvalgt på lørdag. Det tallrike publikummet fikk oppleve allsidigheten som kreves for å jobbe i brandvesenet da arrangementet åpen brandstasjon ble avvalgt på lørdag. På stasjonen i Kopervik var bilredning en av tingene som ble demonstrert. Der gikk han. Jeg må få snakke med dere her, karer. Effektivt redskap, det der er det. Hvis vi er i ulykke der det er store krefter i sving og bilen blir trykt i sammen, så er det jo sånn at dørene blir litt vridde, og da får vi det ikke opp. Da må vi til med klyper og diverse andre utstyr for å få det opp. Men det må være ganske tøft å jobbe med noe sånt når du sitter skadde passasjerer inn i bilen og venter på at dere skal klare å klippe opp dette greiene her? Ja, det er ikke kjempetriveligt, men vi er mange mann, og vi har et godt samarbeid med både politi og ambulanse på ulykker, så vi er nok til å ta oss av den profesjonelle delen av jobben. Ja, du står og mimrer allerede du og ser på stillbildene dine fra dagen. Det har vært mye folk her i dag. Jeg har ikke tid å være her fra børen, jeg. Ja, det har vært ganske mye folk. Det har vært tippet midler 1500 og 2000 som har vært her i dag. Enormt så populære disse brandverndagene. Ja, det er populært det. Så vi har jo hatt politi, to ambulanser har vært her, og Karmøy Røde Kors. Flyplassen har vært her med store flyplassbrandbil, og så har vi hatt besøk av hydroberedskapen. Denne vognen her, Ivar, har ikke sett før. Ja, nei, det er ganske nye vognen som vi har, som vi har mulighet til å ta med oss ut på hvis vi har større hendelser. Så da har vi toalett der, og så har vi to dusjrom, som vi kan... Ja, for en bør komme seg i dusjen så fort som mulig, ute på brandstedet, altså. Ute på skadested kan folk dusje da, for å være kortest mulig tid, eksponert for kreftfremkallende stoffer, da, så det finnes i alle brandverk. Den tyngste du har fått? Ja. Prøv hva båten er. Kan jeg snakke med dere to gutter? Hvorfor er dere her i dag? Fordi det har vært sånn åpen brandstasjon. Hva er det så kjekt med det? At vi får prøve ting også. Ja, hva har du testet i dag? Hva er det som har gjort inntrykk på deg? Når de viste hvordan de kom seg opp i biler, også når jeg fikk spiler med vannet. Hvordan har du tenkt å bli brandmann? Nei, jeg har litt lyst til å bli en ingeniør. Åh, du da? Nei, jeg har lyst til å bli fotballspiller. På brand da? Nei. Da er det pizza altså, når jobben er gjort. Perfekt sånn brandmann-mat, er det ikke det? Jo, det er helt perfekt. Det er en god lunsj det nå. Sitter vi ferdig. Er det kort applaus, tingen? Ja. Da er det pizza. Ja da, pizza er godt for en sliten brandmann. Du var i Kopervik på denne åpne branddagen, du. Ja, det var jeg. Var det på grunn av ungene, eller synes du det er kult selv? Begge deler, ja. Jeg sier det. Hva er det så fascinerende med det yrket og når de viser brand? Jeg synes bare det er så mye forskjellig de gjør. De får så mye forskjellige utfordringer, og det er ikke bare det å slukke brand, liksom.
Så det er kult å liksom få litt mer innblikk i hva de egentlig gjør. Du er jo utrolig sånn spreke dame. Du kunne passe som brann... Heter det brannkvinne? Nei, heter ikke det? Jeg heter vel brannmann. Ja, eller brannkonstabel, eller... Ja, noe sånt. Hadde du passet i det yrket? Ja, det tror jeg. Det tror jeg også. Ja. Ja, du er Jane. Nei, jeg er det ikke. Når vi ser hvordan de åpner biler, altså hermetikkbokser etter ulykker og sånt, det er jo liksom... Det gir deg litt en dårlig følelse, for du vet jo hva alvor som ligger bak. Du og din familie har vel vært involvert i etter... Ja, vi er dårlige sjåfører i min familie, så vi har krasjet ganske mye. Men når jeg var 10 år, så kjørte mor mi ut forbi den der broen på Olali og havnet ut på taket nede i bekken der. Ser du det? Da rant jo vann inn i bilen, og vi var liksom litt fast inneklemt. Men da tror jeg det var sånne lokale bønder som kom og drog oss med traktor ut. Men det var jo isvann, snø og på vinter. Og, men det var en veldig stor operasjon for å få oss ut av den der. Og komme seg ut av bilen nå, for bilen var jo smashet. Så jeg kjenner litt sånn klaustrofobi når jeg ser sånn som dette. Ja, nei, det forstår jeg. Stykke, altså du får en opplevelse du husker. Hva var det du ville bli i stedet for brandmann, sa du? Kjørevar. Ja. Det var vanskeligere. Det kom aldri i posisjonen helt. Kom aldri helt, fant ikke den linjen på VGS, dessverre, så det var vanskelig å få til det. Men nei, men det er jo et yrke som alle er veldig fascinert av, da. Og det er jo fordi at det er, jo, det er utrolig modigt det de gjør, og veldig viktig og nødvendig yrke, da. Så det viser jo bare at ikke alle som jobber i Norge sitter på kontor, da. Det er noen som faktisk enda gjør noe annet enn å sende mail i arbeidsinstituttet. Nå skal vi se på jobben til Maja her. Bare se på dette. Hun sitter ikke på kontorpulten hele tiden. Ja, en liten stemningsrapport for en helt vanlig dag der ser vi. Hvor lenge har du jobbet der nå, før du skifter jobb nå? Jeg har jobbet siden 2020. Men det har vært unntakstilstand hele tiden, føler jeg. Ja, vi har vel vært stengt 4 ganger. Ja. Så det har vært ganske tøft. Ja, hvor skuffende var det når du gikk inn i denne jobben med store forventninger, og så har det blitt sånt med korona og så videre? Ja, det har jo vært litt sånn opp og ned. Det har liksom... Men... Ja, hopp og ned, bokstavlig talt. Ja, hopp og ned. Det har vært veldig hopp og ned. Nei, de to siste gangene så har det vært sånn, da har det vært så lite gjester, fordi at folk har vært så skeptiske, at det har kanskje vært like rett å ha stengt, fordi det kommer ikke gjester, men kunne jo helst tenkt meg fulle hus og god stemning. Ja. Det har det vært heldigvis før og etter da. For litt siden så kom det annonser i avisene om at FK Haugesund søkte et, hva heter det, eventansvarlig eller et eller annet sånt? Ja, partner og eventansvarlig. Ja, hva ligger i det? Altså det ligger i at du skal få en nye partner her, og du skal pleie de partnerene som er, og så skal en lage litt liv rundt om på Haugalandet med eventer, og så vil jeg gjerne lage litt mer liv på stadion. Og du vantente meg en gang du så annonser? Ja, det er min jobb det, tenkte jeg. Ja, hvorfor passer den så godt til deg? Nei, fordi jeg er bare litt sånn, jeg liker å lage liv og stemning, og liker å være med folk og snakke med folk, så jeg tenkte det. Du ser det på, Nadia, at du er typen til det. Ja, absolutt. Jeg tror vi kan passe midt i min grunn. Men når du har bare gått på fotballkamper som vanlig tilskuer og sånt, og observert hva de gjør for kamper og sånt, hva er det du har savnet da? Jeg har savnet litt mer liv, både før kamperne og altså, i pausen, liksom. Det skjer jo. Hva kan en gjøre? Ja, hva kan en gjøre? Det ble jo min jobb det da, å finne ut da. Ja. Du har ikke noen ideer allerede, hva jo, du... Jo, det har jeg, men jeg vil ikke se det høyt. Å, kom igjen, en. En liten en. Nei, dere skal forvente å se. Det blir bra. Kom FK Haugesund til henne foran Viking på tabellen denne sesongen her? Nei, det får vi ikke håpe, altså. Så galt kan det ikke gå. Men poenget, gjør de noe mer ut av det i Stavanger, siden der har de snudd den vonde publikumstrend? Ja, der har det vært en sinnssyk mobilisering, men den kom jo egentlig mest av alt at klubben har samarbeidet så godt med supporterne, sånn at man har følt liksom at man har vært velkommen til å lage liv på stadion, da. Så har det fått et veldig sterkt og voksende supportermiljø på dette felt O, da, heter det hos oss. Og vi var jo en svær gjeng som kom opp her til Haugesund, og på veteranbåten Sandnes her i sommer, måtte jo reise hjem med tap, det var ikke nok, så det var sluker og stemming der, men det viser jo at det er jo fullt mulig, da, og norsk fotball er jo, for skal vi huske på da, fotball er jo ikke bare noe som skjer på TV eller på en datakonsol da. Det er jo noe du kan oppleve både å spille selv og gå og se på. Men når du sitter på en vanlig fotballkamp, er det noe du savner? Hvorfor gjør du ikke sånn og sånn før kamp eller i pausen? Eller? Altså, det viktigste er jo at du har de supporterne, men så er det jo alt liv og rammen du lager rundt det da. Om du har du et sted å samles, har du et sted folk kan møtes og ta seg en øl fra kampen, har du et opplegg der foreldre kan ta med ungene sine, der de kan, så gjør det kjekt for unger, jeg har en femåring som vi prøver
prøve å ha med på stadion. Det er klart, hvis hun kan hoppe litt i trampoline i forkant, så hjelper det godt på det også, sant? Ja. Så det er sånne ting da. Ja. Her i Haugesund er det ikke politisk flertall for å ha fotballpub i stadion legeme foreløpig. Er det et ønske fra deg? Ja, det er en del av ideene som jeg skal klare å få i gang, ja. Er det realistisk innen noen få år, eller hvordan... Ja, nå er jeg på plass, og da regner jeg med det. Ja. For jeg pleier å få viljen min. Det ser jeg gøy. Det ser jeg gøy. Det er jo denne her nye supportergjengen bak det Nora-målet. De har skapt et nytt liv i hele greia der oppe. Ja, det er helt fantastisk. Det var så kjekt å være på kamp forrige gang, når vi stod rett for siden av dem. Ja. De lagde så mye liv. Ja, hvordan er du på kamp? Jeg kan tenke meg at du er ganske sånn hektisk... Ja, både og, egentlig. Hvis vi vinner, så er jeg på topp. En medgangssupporter, altså? En dårlig pappa. Men du har spilt fotball selv? Ja, har spilt og spiller. Ja. Ja. Har spilt siden jeg var liten. Akkurat litt for gammel til å være med på FKH damer da? Aldri for gammel etter det, med det. Nei. Jeg har ikke sittet i førstehelveren enda. Nei, jeg trives der jeg er. Så. Hvor tid begynner du i den nye jobben? Jeg begynner i januar. Og du kan ikke vente? Nei, jeg skulle helst begynt i går. Ja, ja. Ja. Det blir spennende å følge med om du... klarer å finne på noe nytt gøy. Nå til noe annet. Du skulle jo hatt med deg i boktu i dag. Ja, jeg skulle det. Der sviktet du. Fortell hva du skal gjøre i Haugesund i dag. Nei, jeg, for noen år siden skrev jeg en bok som heter Mamma Trygda, som handler om mor med og livet hennes etter at hun ble uføretrygda. Og den er blitt valgt under noe som heter Hele Rogaland Leser, så de har trykket opp boka i 30 000 gratis eksemplarer, som de sprer utover hele fylket. Og i dag skal de snakke både på Haugland VGS og så på biblioteket i kveld. Ja, hva er hovedtanken din bak å skrive den boka? Hva var det du ville fortelle kort? Nei, det var jo det at jeg skjønte at, altså jeg har vokst opp med mor som har vært uføretrygd nesten hele mitt liv, men jeg også kjente jo på at jeg hadde fordommer mot trygda folk. At jeg tenkte at når folk er trygda, så er det kanskje litt sånn, de har vondt i viljen, de er gjerne litt sånn, de nave, de er på en måte, ja, noen slags sånn, snyltere da, og det tror jeg har vært en fordom som veldig, veldig mange av oss har hatt i samfunnet, og som er veldig langt fra sannheten da, for det er at de aller, aller, aller fleste, jeg tror nesten vi sier alle så å si, som er trygda, de er jo ikke det frivilligt, de vil veldig gjerne jobbe, men de er syke eller har ødelagt seg på arbeid, eller det er ikke plass til det i arbeidslivet, og da havner de der, så det siste de trenger er jo å bli skult på i tillegg da, til at de har dårlig råd og står ut for arbeidslivet. Det fordommene som han viser til der, det hører jo mange som sier det, at han har alltid gått der og lurt seg unna og sånn og sånn. Må du innrømme at noen ganger har du jo tenkt sånt, eller er du voldsomt som fordomsfri der? Jeg har jo hatt menn som jobber med det, så jeg er litt fordomsfri når det gjelder akkurat den situasjonen der. Men jeg tror også at du kommer litt med alderen nå. At du vet bedre når du er voksen, at det er kanskje det yngre som tenker den tanken først. Men så er det gjerne det at vi ikke har nok tiltak til folk som er på trygg, at de ikke blir følt opp godt nok. For jeg føler at kunne du målt restarbeidsevnen litt bedre, så kan du alltid tilpasse noe. Og det å høre med til noe, å ha en slags kollega eller noe rundt seg, det styrker menneskeverdet ditt. For det er gjerne, hvis du selv er på trygg, så er det du selv som føler deg at du er nederst i samfunnet. Hvis det hadde vært tiltak, så hadde det styrket det. Og alle trenger egentlig noe å være sammen om. Mm. Så kanskje tiltak for å hjelpe, for å få et eller annet, så er det positivt. Kjenner jeg sikkert igjen, det er jo der, Maja, i forhold til det å ha en jobb, da gjør jo noe med hele identiteten og selvbildet og sånt. Det måtte være forferdelig til å gå et år ut år inn, ikke kunne yte det som du ønsker. Nei, da tror jeg du forfaller fort, altså. Mm. Jeg har hatt en del ungdommer inne hos meg som har ikke kommet inn på skole eller ikke kommet inn i arbeidslivet, som jeg liksom har jobbet med for å få inn i arbeidslivet, og se den gleden da, at de faktisk klarer å jobbe og være i et miljø, og at de blomstrer, det er fantastisk. Det har jo vært vittne til selv om at folk inne på TV Haugland og alt, og liksom, de har vært litt sånn gitt opp, men når vi setter i et konkret arbeidsoppgave, det går kjempebra, og du ser hvordan de vokser, det er fantastisk å se. Ja, det er kjempefint å se. Ja. Alle kan noe på en måte, sant? Alle kan, hvis du kan finne det du kan finne glede i, så kan du, det er litt å finne det rette, og tilpasse, sant? Ja. At lage plass til alle. Hvordan går det med mor i... Nei, mor min går det jo greit med etter forhold, og det er det vanlige svaret da. Hun er blitt 73 nå da, så hun har jo overlevd disse kreftsykdommene og sånt som hun har hatt, men altså når du har vært på cellegift og stråling og hormonkur og sånn, så er det merkes det, altså, så det sliter godt på. Så hun er en 73-åring som er litt slednere enn det som er vanlig, og så er det som dere også er inne på, at
når du blir isolert da, fra jobb og venner og sånne ting ganske midt i livet, da, så på en måte blir du litt sånn, ja. Men etter jeg fikk barn, da, hun kunne bidra litt som barnevakt, da, så har hun jo blitt mye friskere. Da, så det er jo egentlig mitt eneste helsetips, det er å skrive ut barn på blå resept. Syke folk, for det har veldig god effekt på helsen. Ja, men når hun har vært trygg da, i store deler av sitt voksne liv, så, hva gjorde det med oppveksten din? Var det skrinne kår, og hvordan var... Ja, altså vi hadde jo et, hun var lærer og far med journalist, så hadde jeg et greie kår i utgangspunktet, men liksom fra og med hun ble syk, så var det på en måte, gikk det litt nedover hvert år, på en måte. Og så i tillegg så er det jo veldig mye som handler om sykdom, og når du er ung så må du bli voksen mye mer ganske tidlig, ta med ansvar hjemme. Og så er det dette her at du liksom, ja... Det å være syk og ha smerter, det er jo veldig vondt, og det gjør jo at folk som er syke og har smerter, de er jo ikke alltid i tipp-topp humør. Så selv om man vil være god med det og synes synd på det og alt mulig, så er det jo ofte vanskelig å ha med det å gjøre, og det er ikke deres feil, men det er jo klart at når man går og sliter med sånne ting, så er det der å være full av tiltakslyst og kreativitet og godt humør, det er ikke alltid like enkelt. Du er jo på en sånn turné nå rundt på skolene og forteller om boka og sånn, hva spør elevene deg om? Nei, det er første gang i dag, så vi har ikke fått det eneste spørsmål enda. Nei, jeg er litt spent hva de unge folk synes om det egentlig, for det er at veldig mange av de gangene jeg har snakket om dette før, så kommer det veldig mange folk opp i år, og de kjenner seg jo veldig, veldig godt igjen i dette her, for det minner jo ganske mye om det som skjer med oss alle når de blir gamle. Men hva folk skal gå på videre, og tenke om det skal bli spennende også. Ja, vi skal ta en liten pause nå. Etterpå så skal vi snakke om filmen Krigsseileren. Vi skal finne en dame som har en far som var krigsseiler, som så filmen på lørdag. Vi skal ha sport, hvor vi får gjest. Vi skal ikke minst snakke om denne her utrolige overraskelsen han fikk. 50-åringen så trodde han skulle i et helt annet oppdrag ut forbi festiviteten på lørdag. Du må det bare få med deg. Programmet presenteres av nye Opel Astra Hybrid fra Åkra Bilimport, Opsbygg, en del av Coop Sør-Vest, din lokale elektriker Helge Vold, og kjøkkenkjærlighet som holder fra H2H Haugesund.